Interiørt. Det betyr interiørt. Interiørt. På et lager dag. Nils kjører trøkk, løfter på paller og kjører rundt. Så kommer Kåre og stiller seg foran trøkken. Kåre, nå er det lunsj. Husmannsskolen, husmannsskolen, en bedre mann. Da er det nytt år, nye muligheter, og jeg er i gang med episode 2 av Husmannsskolen. Episode 1 er jeg jo ikke helt fornøyd med. Og Mirko har jo allerede vært og kritisert meg og sagt at jeg ikke så pen nok ut, og at jeg hadde for lite styling med meg selv og så videre. Så det er jo noe jeg blir til å satse på i fremtiden, og se bedre ut foran kamera. Med skuespillere, jeg skal ha kontakt med filmprodusenter, jeg skal ha kontakt med masse folk. Altså, jeg skal gjøre husmannsskolen kjent via det konseptet som er nå. Ja, men da er nå nettsiden min ferdig da. Altså, den har vært ferdig lenge egentlig, men nå har jeg fått det sånn at det er flyfishefilm.no, og det synes jeg virker. Det virker mye mer profesjonelt. Dessverre er Norges mest feilskrevne ord, visste du det? Ja. Dessverre. Ikke muligheten til det. Ja. Ja. Så Nils kommer. Så må du gjøre det. Ja. Fanden. Oi, egentlig. Ja, det var fint bilde, Liliana. Så det blir Nils. Kom igjen da, en liten pils. Ja, la oss si bare en fredagspils, kanskje. En liten fredagspils, da. Altså, det her er jo da starten på husmannsskolen. Så da har jeg en plan. Og det er jo å skrive ferdig dette filmmanuset. Og jeg blir jo til å lage husmannsskolen som en kortfilm aller først. Men det er jo da en kortfilm som er tenkt som en begynnelse på spillefilmen Husmannsskolen. Og nå tenkte jeg jo også å begynne litt lokalt. Ikke Tromsø lokalt, men Skarnes lokalt. Og se hva slags krefter som er å røre her. Og ja, så i neste episode så blir det i hvert fall nye mennesker å se. Da sier jeg bare takk for nå. Peace.